Ja, hvem skulle tro at eple på grillen smakte så fantastisk? En annen ting som fantastisk, det vår neste gjest. Ta vel imot Susanne Susannesen. Velkommen til oss, Susanne. Takk. Har du grillet eple før? Nei, det har jeg aldri gjort. Kanskje det blir første gang i dag? Ja, det blir gøy det. For nå har du vært ute på de store scenene og spilt for tusenvis av fans. Jeg må spørre, når du står der oppe, det vanskelig å synge og spille samtidig? Altså, jeg har jo spilt gitar siden jeg var liten, 6-7 år. Ja. Ja. Imponerende. Så jeg har jo gjort en del nå, så nei, jeg synes ikke det så vanskelig lenger. Denne gitaren, hvordan fungerer den? Hvordan virker det? Hvordan man spiller gitar? Ja, kan vi se. Opp og der, ja. Sånn. Kan man ta den andre veien? Det mulig. Hvis det venstrehent, så finnes det jo venstrehent gitarer som andre vei, men jeg jo høyrehent, så jeg har med den der. Selvfølgelig. Da og bare. Så et grep, og så kan du starte. Oi, den var veldig ustemt. Det synes jeg absolutt ikke. Jeg synes det var kjempefint. Jeg må spørre, har du lært dette selv? Eller har du lært det gjennom så YouTube eller sånne ting? Jeg har lært gjennom lærere, men det mulig å lære det selv også, på YouTube eller der hvor man ønsker å lære seg et instrument. Det mye man kan lære på internett. Jeg ser jo at det seks strenger. Ja. Hadde det ikke vært enklere da, Susanne, med tre strenger eller to strenger bare? Jo, det mulig. Du har jo andre instrumenter, strengeinstrumenter som har mindre, altså færre strenger. Du har ukulele for eksempel, der det fire strenger. Flere? Strenger? Instrumenter? Ja. Yes, navn. Ikke noe for nybegynnere dette her altså. Du kan gå og gjøre deg klar med resten av bandet ditt. De venter på deg der borte. Og vi gleder oss veldig til å høre mer fra Susanne. Men og hennes gitar. Og jeg har bedt deg, Trond, om å ta med en av dine yndlingssykler hit i dag. Det har du gjort. Se her, da. Her har vi den. Ja. Den var større enn jeg trodde. Nei, det er en vanlig herresykkelstørrelse, da. Så dette altså en såkalt sykkel. Kan jeg si at dette bruker dere som et framkomstmiddel? Ja, det kan du si. For det observange øyet, så ser jeg altså det to hjul på denne her. Og det ingenting som støtter opp sideveis. Og den skal du sitte altså på. Den skal man sitte på og balansere på. Dette henger ikke helt på greip for meg. Hvordan gjør du dette? Nei, man bare går vanlig på den som en helt normal sykkel. Ja, kan vi få se? Kan ikke du vise oss litt hvordan det fungerer? Ja, selvfølgelig. Fordi jeg regner med at du sitter da på denne brune her. Ja. Oi, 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 den var ikke myk. Nei, det setet da. Den skal ikke jeg prøve meg på. Oi, oi, oi. Ja. Bram! Sykler. Tråkker da. Sånn. Tråkker. Da går kjede her sånn, og så beveger sykkelen seg. Så da det et signal til hjulet som sier at det skal snurre. Og så går det av gårde. Det kan du godt si. Kan vi se? Kan vi få se en runde? Ja. Ok, vi klare? 1, 2, 3! Se her. Oi, pass på nå. Og så snurrer den rundt. Og du holder deg oppå. Her jo superbra. Og du holder deg på. Oi! Jeg blir nervøs! Nei, han holder seg på begge hjulene. Utrolig. Og en ny runde.